Hjertelig velkommen til et lite seminar om grunnleggende styrearbeid for startups, nye virksomheter. Navnet mitt Frode Solberg. Jeg hører til i det daglige ved Handelshøyskolen BI. Der har jeg ansvaret for blant annet styreutdanning, styrefag og andre fag som er relatert til utvikling av eksisterende og ny virksomhet. Dere kan gjerne treffe meg på LinkedIn eller på Facebook. Jeg legger stadig ut artikler og stoff rundt tema styrearbeid og ledelse, så herved er det sagt. Når det gjelder styre, så er det et veldig underfokusert tema, spesielt for startups. I Norge har vi, som i andre land, veldig gode og tydelige lovverk som sier et eller annet om hvordan en virksomhet skal rigges på best mulig måte, og at man faktisk skal ivareta visse tydelige og til dels alvorlige krav i forhold til å drive virksomheten på en forsvarlig måte. Litt av grunnprinsippet der, som ligger jo i det at som virksomhet så skal du ikke bidra til at andre taper penger på din virksomhetsdrift. Det skjer dessverre gjennom uryddige konkurser og andre ting. Og det er jo litt av kjernen også i lovverket, at du skal drive virksomheten på en forsvarlig måte. Så jeg skal gå gjennom en sentrale ting for dere der i løpet av noen minutter, så har dere i hvert fall et grunnlag å jobbe videre med. Styret er også, hvis vi går ut litt av selve lovverket også, så at styret er virksomheten sin absolutt øverste ledelse. Det er det veldig få som er klar over. Jeg tror dere ofte kan gå både 3, 4 og 5 år på et studium innenfor økonomi, administrasjon og andre ting. Og det dere hører om er daglig leder og administrerende direktør og CEO, og så stopper det. Men det er faktisk ikke det som er den øverste ledelsen. Den øverste ledelsen er faktisk styret i bedriften. Så her er det mye upløyd mark. Daglig leder, som vi gjerne har et fokus på, skal ivareta den daglige ledelsen av virksomheten, ivareta den operative driften, men den skal alltid være basert på at et styre tar de overordnede beslutninger i forhold til strategi, retningsvalg, hva vi skal drive med og andre ting, og gir da et mandat, en fullmakt kan du si, til den daglige ledelsen i å gjøre dette på en best mulig måte, samtidig som at styret skal følge opp dette. Så styret da utøver, som det står her, den strategiske ledelsen er ansvarlig for organisering av virksomheten. Det er et veldig underkjent tema. Da snakker vi ikke om bokser og streker, som dere har lært i teorien, kanskje med sånne organisasjonskart, men altså hvordan du faktisk designer virksomheten på en mest mulig optimal måte, sånn at du får de beste resultatene, både i forhold til kunde, men også i forhold til avkastning og resultater. Og det er kanskje alt for lite fokus på det, men det er en av de viktigste årsakene til at bedrifter går til grunde, er jo faktisk ofte manglende organisering. Selvsagt er virkningen at man er tom for cash, og må bare levere inn, og det er jo trist og trasig. Men når vi ser bakover i det, så er det veldig ofte at man har organisert virksomheten på en altfor lite hensiktsmessig måte. Og vi skal forvalte, vi skal føre tilsyn, og vi skal kontrollere utifra dette i styret. Så det er en svær jobb, kommer litt mer tilbake til det. Og så er det veldig viktig dette med samspill mellom gründer og et godt styre. Det er det som gjerne gir kvaliteten på en god helhet i ledelse av virksomheten. Gründeren har sine enorme fortrinn med ideen som man eier, og også den kompetansen som ligger i utviklingen av selve ideen, selve konseptet. Men ikke nødvendigvis at gründerens kompetanse ligger på ledelsessiden, forretningsmessig siden. Kommer litt tilbake til det. Og så har vi kanskje en situasjon i Norge, eller ikke bare kanskje, vi har en situasjon i Norge, hvor veldig mange av styrene i våre over 260-70.000 aksjeselskap gjerne er veldig passive eller ensidig opptatt av å utøve en form for kontroll. Gjerne granskning av bedriftens regnskaper og så videre. Og så tror man at man har alt på plass, og det har man gjerne ikke. For det er egentlig ikke det som er intensjonen med en god styrefunksjon. Selvsagt skal man utøve kontroll, men man skal gjøre ganske mye mer også.
Og her arbeidsinstruksen, den gitt i aksjeloven, eller i andre lover, selskapslover, men i aksjeloven, så det helt tydelig at dere har en veldig omfattende oppgave, en krevende oppgave, med et stort juridisk ansvar når dere drar i gang et aksjeselskap. Og hvis det går gærent, og man ender opp i rettslige oppgjør, for eksempel gjennom en konkurs, vi har dessverre en eksplosiv økning av rettslige oppgjør og sånne ting på det, så snakker vi ikke om bøter tilsvarende parkeringsbot eller å overskride bestemmelsene om bruk av mobiltelefon i bil. Vi snakker om bøter gjerne i millionklassen. Så vær litt våken på at man rigger dette. Nå skal ikke jeg drive og skremme dere så veldig mye mer, men det liksom greit å kanskje sette litt sånn pinpoint til noe. Det som etter loven styrets en av hovedoppgavene, det at vi skal forvalte selskapet på en god måte, altså vi skal ivareta, vi skal sørge for å utvikle selskapet på en best mulig måte, så skal vi sørge for det som jeg var inne på, at vi skal organisere selskapet på en god måte. Og, bare så dere klarer det, dere skal også i virksomheten og styre har ansvaret for det, i nødvendig utstrekning som det står, men altså, det står ikke at man da kan skippe det, man skal ha det. Dere skal ha planer. Tar vi en gründerbedrift, sånn som dere representerer, så vil for eksempel denne planen være en god, gjennomarbeidet forretningsplan med tilhørende forretningsmodell og andre ting. Og dere skal også ha budsjetter for selskapets virksomhet. Så det å drive uten mål og mening, uten at dere har gjort grunnarbeidet, jo da direkte i strid med aksjelovens bestemmelser. Og det skal også fastsette en nødvendig grad av retningslinjer for virksomheten. Sånn som dette med instrukser for daglig ledelse og lignende. Dere skal ikke bedrive en itidig granskning av regnskaper med fokus på eksempelvis kontorekvisita og mobiltelefonregninger. Dere skal holde dere orientert om hvordan det står til i det daglige med det økonomiske resultatet. Det betyr en mer overordnet, men grundig gjennomgang på at vi er rett rigget. Kommer tilbake mye til det ganske straks. Og vi skal sørge for at virksomheten vår, dette med regnskapet, dette med hvordan vi forvalter våre verdier, at det er betryggende ivaretatt. Av de 569.000 bedriftene vi har i Norge, så det slik at i overkant av 400.000 setter bort sitt regnskap til et eksternt byrå, også kalt regnskapsbyrå. Så det en veldig vanlig tjeneste, men det også veldig viktig at man da fører en viss form for kontroll og følger med at den eksterne tjenesten leverer på en hensiktsmessig måte. Der nok praksis noe variabel, vil jeg påstå. Men vær våken på det. Men dette en oppgave for styret som man skal ta grunner på. Og vi skal også gjøre de undersøkelsene som vi finner nødvendige for å kunne gjøre oppgaven. Det betyr at vi må kunne gå inn og stille en del spørsmål og fastsette en del krav. Og det kan gjøres av styret som sådan, men det kan også gjøre av enkelstående medlemmer. Så her har dere en ganske heavy arbeidsinstruks som sier at dere som styre skal du ha, og det skal befatte seg med rubbel og bit på en mest mulig hensiktsmessig måte. Gjør vi det enda verre, så vi tar tak i en veldig sentral paragraf. Dere tror vel antagelig, og har kanskje hørt, at for å starte et aksjeselskap så må du ha 30 000 i aksjekapital. Jeg skal da straks fortelle dere at det egentlig er bare sånn, ikke egentlig helt riktig. På papiret er det jo riktig at du skal ha en aksjekapital på 30 000, men det er minimumskapital som er kroner 30 000. Det som faktisk er kravet, det er at du og din virksomhet skal til enhver tid ha en egenkapital. Og det inkluderer også aksjekapital. Og likviditet, cash, surstoff. For dere som driver med dykking, så vet dere hvordan det går tom for surstoff på 30 meters dyp. Det er særdeles ubehagelig. Og du skal ha da dette surstoffet, denne likviditeten. Og det skal være forsvarlig utifra hva slags risiko virksomheten eksponerer seg for, og omfanget. Og da har du igjen et argument med å si at hvis du for eksempel ikke jobber med utvikling av din forretningsmodell, dine forretningsplaner, og gjør det på en annen måte, sånn at du ikke evner å utvikle
et best mulig og mest mulig realistisk budsjett, både for drift og for likviditet, så er det i utgangspunktet litt sånn dårlig rigget, for å si det på god trøndersk. Hva er da det forsvarlige? Ja, det er noe som dere må jobbe med, som dere må definere. Men 30 000 er i praksis definitivt ganske så lite, og langt ifra forsvarlig for de fleste virksomheter, ikke minst når vi tenker på likviditet. Det var jo forslag om å redusere aksjekapitalkravet til 1 krone, i og med at denne paragrafen som står her definerer egentlig kravet. Men man valgte å beholde det, og det synes ikke vi som driver med det var en god idé. Ser vi Danmark, Sverige, England og andre land over i Europa, så begynner man å redusere aksjekapitalkravet til 1 krone, 1 pund, 1 euro og lignende. Så vi får se, det kommer sikkert til å bli det samme i Norge. Men dette er i hvert fall kravet. Og hvis at det er sånn at vi ikke har tilfredsstillende kapital, så må vi gjøre en hel del tiltak som styret har ansvaret for, og som inkluderer eierne, inkluderer dette med eventuelt å gjøre tiltak, planer for å komme seg ut av et uføre, planer for å skaffe til veie mer kapital, og så videre, og så videre. Og hvis vi da ikke klarer å tilfredsstille de kravene, så er det egentlig rett og slett kroken på døra, og det betyr i praksis konkurs, salg, annen form for avvikling. Så da har jeg i utgangspunktet kort og fort og gærent egentlig sagt dere de enorme kravene som stilles til dere. Og så kan dere gå hjem og tenke etterpå, har jeg egentlig tatt tilstrekkelig hensyn til dette? Hvis ikke, så sørg i hvert fall for at dere jobber med det i utviklingen av forretningsplan, budsjetter og så videre. Så kanskje over til litt mer positiv vinkling på hva som er styrets oppgave. Men som sagt, 30 000, det blir for lite, kjære dere. Da er det ikke rare virksomheten du faktisk skal drive, for å si det enkelt og greit. Hvis vi ser virksomheten deres utifra en enkel modell, så kan dere tenke dere at den kompetansen dere som gründere sitter på, det er en kompetanse som først og fremst er knyttet til dette med daglig drift og produksjon. Altså dere har kunnskapsbasen, det er derfor dere utvikler noe. Og det som kjennetegner å starte en virksomhet er jo det at vi har en kunnskap, vi har en interesse og derigjennom kunnskap som sier at nei, men dette tror jeg faktisk det går an å tjene penger på, dette tror jeg det går an å leve av. Og så bruker vi det som et utgangspunkt for å utvikle produkter, tjenester, kombinasjoner av dette til å drive noe. Så langt, så bra. Men så er dere veldig flinke, så dere kommer i gang. Og så begynner det å komme kunder. Og det kommer flere kunder. Og det kommer massevis av kunder. Så det er jo kjempebra. Så dere må jo da ivareta disse kundene på en god måte. Og det er kanskje ikke det som nødvendigvis er kjernekompetansen. Men da kommer det inn et forhold at vi må gå inn og vi må organisere. Vi må designe og skru sammen denne virksomheten på en hensiktsmessig måte. Vi må ansette flere mennesker. Og vi må kanskje ha flere samarbeidspartnere, og så videre, og så videre. Og ikke nok med det, når det begynner å bli mye aktivitet, så blir det jo fort mer penger i spill, og vi må jo i prinsippet, den enkleste form for bedriftsøkonomi, er å si at det må komme mer penger inn enn det som går ut. Hvis det er da det som foregår, så er det gjerne ganske, ganske på rett spor. Og da er det en økonomi som skal forvaltes. Og hvis dere da ser på denne modellen, så sitter du som gründer midt i sentrum. Og du skal utøve ledelse. Du skal utøve strategisk og operativ ledelse. Det liksom ligger bare implisitt i det. Og det betyr liksom sånn historien om at Nils gjør ting han ikke kan. Veldig ofte. Og det handler ikke om at man er inkompetent, men det handler bare om at plutselig så sitter du der og skal beherske en rekke sentrale, kritisk viktige fagområder for å få virksomheten til å drive og utvikle seg på en god måte, mens kompetansen ligger gjerne på det med drift og produksjon. Og det vi gjerne ser er kanskje at 90% eller mer, i hvert fall i en mindre mellomstor virksomhet, av kompetansen ligger på nettopp det å gjøre det vi skal få betalt for. Og sånn må det jo være. Ellers så blir det jo helt gærent. Og det betyr kanskje at vi mangler
en del områder hvor vi burde hatt kompetanse. Og det har vi ikke råd til å betale for i forhold til at vi har ikke råd til, vi er ikke store nok til å ansette en markedsjef, vi er ikke store nok til å ha en egen HR-ansvarlig, vi er ikke store nok til å ha en egen økonomisjef, og så videre og så videre. Og hvordan skal vi løse dette? Vi trenger jo kompetansen selv om vi er 2 eller 3 personer versus 500 eller 1000 personer. De samme oppgavene må løses, men i en større eller mindre målestokk. Og da kommer jo tankegangen inn at kanskje det var ikke så dumt å tenke seg å få på plass et styre. Kunne jeg som gründer få på plass et styre som kan bidra til ledelse? Bidra til å hjelpe oss med å utvikle, forvalte og drifte denne bedriften i en helhetsperspektiv. Hvis jeg er fullstendig blank på markedsføring, er fullstendig blank på ansettelse og utvikling av medarbeidere, ja, men ta inn noen i styret da, som kan dette her. Så får du inn en kompetanse som kompenserer for det du ikke har din styrke på. Og da blir det fort egentlig en ganske god pakke ut av det. Dette er en mer positiv, offensiv, fremtidsrettet måte å tenke styrefunksjonen på. Så A, det å ivareta massevis av formelle krav, det må vi gjøre, for ellers så kan det bli dyrt å gå deg ille. Men samtidig så må vi også se på styret som en positiv utviklings- og ledelsesressurs for virksomheten. Det er min greie. Da kan dere stille dere spørsmålet. Har vi i den planen vi har for å starte denne virksomheten tenkt igjennom å ha en styrekompetanse som er relevant for å ta tak i de kritiske utfordringene vi for eksempel gjennom forretningsplanen vår ser ligger der? Styre i en startup. Mange av de feilene som gjøres er at vi må avvikle, og det kunne vært unngått hvis vi hadde etablert et godt styre med en smule relevant kompetanse. Det er jo en veldig stor mengde startup som må gi opp. Vi snakker om 50-60-70% i løpet av de første årene, og det er en ganske høy andel. Og det vet jeg veldig godt etter å ha jobbet med sånne ting i mange, mange år, at veldig mange unødvendige avviklinger, eller mange avvikler er unødvendige, kunne vært unngått hvis vi hadde jobbet med de tingene jeg snakker om. Og det å standardisere og si bare vi kjøper en mal eller laster ned noe greier fra internett, så har vi løst det tekniske. Det kan godt være at du har gjort det, men det er jo ikke det som er poenget. Poenget er jo å bygge en funksjon som gjør at bedriften kan løfte seg opp og frem. Hvorfor går bedriften til grunne? Ja, forretningsideen er kanskje ikke god nok. Kanskje ikke godt nok gjennom BA. Veldig vanlig, vi har for svak finansiering. Vi har for lite kapitaltilgang. Vi har basert oppstarten på litt urealistiske, eller kanskje i overkant optimistiske plattformer. Mangler litt realisme. Vi er overoptimistisk. Man skal jo være optimistisk, men det er klart det er greit å dra det litt ned også. Og det kan være at vi som gründere mangler litt de egenskapene som skal til for å for eksempel gå inn i selve kommersialiseringsprosessen. Vi er gode på utvikling, men det er ikke kommersialisering som er styrken vår. Kanskje vi har feilvurdert markedet. Vi er jo oppe i situasjonen nå, sant, med denne pandemien og så videre, som helt klart stiller helt nye utfordringer i forhold til hvordan vil markedet se ut fremover. Vi har vel egentlig ikke svaret på det, men jeg vil ikke si det sånn at den situasjonen vi er oppe i nå, er jo kanskje mer muligheter enn vi noen gang har hatt i forhold til å få i gang ny virksomhet. Og det vi også ser historisk er jo gjerne det at det skapes større mengde med nye og levedyktige bedrifter når landet er i en krisesituasjon, som vi faktisk er. Så sånn sett er det jo gründernes marked i den perioden vi er i, og ikke minst som vi går inn i. Men da må vi sørge for at vi ikke feilvurderer. Det at vi gjerne har feil konstruksjon, feil forretningsmodeller og så videre, er sånn typiske situasjoner. Og her kan jo et styre bidra på en enkel og effektiv måte, sånn at vi ikke havner i den gærne skuffen. Videre da, uansett hvilken type person, type virksomhet, risiko, innovasjonsgrad, sant, hvor nyskapende er det. Det å starte en frisørsalong er helt ok hvis det er behov for det i markedet. Eller det å starte en teknologibasert virksomhet hvor du har utviklet en unik programvare. Du kan gjerne si at sant, innovasjonsgraden er ulik.
Men uansett så er det prinsippet sant, at det er behov for virksomheten. Så noen er veldig, veldig, veldig tunge i forhold til innovasjonsbiten, mens andre er mer fylle et tydelig gap behov i markedet utifra den utviklingen som skjer. Men uansett så må man hver grunn til å utvikle virksomheten, og du må gjøre det gjennom flere faser, flere prosesser. Og det er også det som er viktig, som er veldig underkjent, spør du meg, så er det med ledelse, det å utøve ledelse er viktig også for gründere. Og ledelse har masse krevende aspekter i seg, så det å være teknisk orientert og ikke ivareta ledelse, det kan lett bringe virksomheten på feil side av lønnsomhetsstreken. Hvis vi ser det i tre faser, som jeg blant annet har skrevet om i boken Ledelse og utvikling av små mellomstore virksomheter, så opererer jeg der med blant annet tre hovedfaser når du skal starte en virksomhet. Det første er selve idéfasen. Det er en fase som jeg mener er veldig uutviklet eller underfokusert, fordi at du får en god idé sammen med noen venninner eller kompiser og tenker «Bang, dette må vi ta tak i». Så er det noen med litt penger, innovasjonssystemer og så videre som tenner på ideen, og så dundrer vi i gang rett inn og tar tak i det praktiske, med teknisk og produksjon, og hvor skal vi ha lokaler og så videre og så videre, og få liksom rigget på plass det, og så dundrer vi i gang. Og så gikk det dessverre ikke så veldig bra. Og veldig mye ser vi i forhold til når ting stopper opp i tidlig fase, så er det at det ikke jobber godt nok med ideen. Det er ikke jobbet godt nok med kartlegging av marked. Det er ikke jobbet godt nok med om ideen vår, produktet vår, teknologien vår, matcher det egentlig behovet til dem som skal være kundene våre godt nok. Har vi gått grundig nok inn og sagt hvem er det som skal være våre kunder? Og i mange tilfeller så er det faktisk sånn, spesielt når det er på litt teknologi, IKT-relaterte ting, at den innovasjonen, den utviklingen dere driver frem, den er veldig ofte for heavy for en gjennomsnittlig kunde. Altså dere ser så mye mer, dere utvikler noe som er så avansert, at kunden er ikke i stand til å motta det og anvende det. Så det er ikke match mellom det dere har lavet og det kunden kan absorbere, for å si det sånn. Det ser vi veldig mye i teknologimiljø, for eksempel i Trondheim, hvor jeg i det daglige holder hus. Så det å jobbe med idéfasen, idéutviklingen, den er underkjent. Det må fokuseres mer. Her trenger vi kanskje hjelp. Når vi kommer til utviklingsfase, så er det etter min oppfatning kanskje det minst problematiske. For da vet du at her er det rom for oss, her er det nok å ta av, her er det muligheter for lønnsomhet og alt som skal til. Nå er det bare å rigge det teknisk sett på en best mulig måte, slik at vi evner å realisere ideen. Og så kommer det over i den tredje fasen, nå er vi i gang. Og da svikter det veldig ofte. Og her kommer også styrefunksjon veldig inn som en viktig ressurs. Fordi at nå skal vi i gang, og det vi ser veldig ofte av forretningsplaner og forretningskonsepter, så er de veldig orientert mot å få kapital, få plattform, få på plass det tekniske, sånn at vi kommer i gang. Og så er de veldig svake på strategien. Altså, hva er det vi skal gjøre, og hvordan skal vi gjøre det? Den langsiktige perspektivet på hvordan vi skal utvikle oss og skape vekst gjennom de første kritiske periodene, de første 3 til 5 årene for eksempel. Så det er også en sånn typisk underfokusert fase som du må tas tak i. Og her er jo da liksom utgangspunktet, fikser jeg det som gründer? Ja, delvis, men jeg trenger gjerne ressurser. Og det kan godt være at dere kan bygge en styrefunksjon fra en allerede idéfase, men det er kanskje forskjellige typer kompetanse dere bør ha inn i det styret i fase 1, 2 og 3, fordi at det kreves forskjellige ting. Men da er det jo bare å skaffe dette i markedet. Hvis vi tenker oss litt videre, må vi ha styre for å få det til? Så sier jeg ja, ikke for å tilfredsstille primært lovkrav i aksjeloven, men nøkkelen til suksess er veldig ofte knyttet til styrefunksjon. Det at styret kan bidra til at du unngår å gå i de snubletrådene som fort koster penger, eller som gjør at vi starter opp med for lite penger i forhold til tingene.
Så derfor er det verdt å merke seg at en suksessfaktor er lik en god styrefunksjon som er relevant for bedriften. Og da har du tre hovedfunksjoner som det er greit å se på. Det ene er at vi skal ivareta de formelle sidene ved virksomheten, det som jeg delvis var inne på i starten. Men det er også det andre, det å bidra utifra det her og forretningskonseptet og gjøre de riktige valgene, det å realisere ambisjonene. Men det finnes ikke noe fasitsvar på å drive virksomhet. Det kommer det aldri til å gjøre. Så det er mange muligheter, men det å finne de optimale valgene som gjør at vi klarer å realisere. Og hvis vi da ikke helt klarer å realisere som forventer, så er det i hvert fall også at man gjør med å sikre at man stopper i tide. Det er litt som fjellvettregel. Stans i tide, det er ingen skam å snu. Og det er jo kanskje det som er problemet med en del startups. De går gærent. Men problemet er at de stoppet for sent, og da tappte man penger som man kunne ha unngått å tappe hvis man hadde hatt litt bedre styring og oversikt. Men også bidra til å gi virksomheten en god og relevant ledelse gjennom styrefunksjonen. Et kompetent styre, det bidrar til at forretningskonseptet vårt i en ny virksomhet, at det gjerne er mangelfullt og for lite utviklet, der kan styret bidra. Det er jo ikke strategi og forretningsutvikling som er gründerens normale spisskompetanse, med mindre man starter et konsulentselskap innenfor strategi og virksomhetsutvikling, men det er vel det færreste som gjør. Det å få kompensere min kompetanse med nødvendig kompetanse i et totalbilde er sentralt. Og så er det at kanskje veldig mange av oss gründere, for jeg har vært gründer selv i flere tilfeller, så jeg har følt det på kroppen. Jeg har i grunn vært med og gjort de feilene som er mulig å gjøre. Så jeg snakker ikke bare utifra teori, jeg snakker også om ganske mange års erfaring. Og det å få tilgang til disse her kompetente ressursene som kan bidra positivt til å realisere det. Men det krever noe av deg som gründer, det at du kanskje har litt sånn såkalt selvinnsikt og selverkjennelse i at jeg kan ikke fikse alt alene, jeg trenger kanskje å få hjelp fra noe. Det er kanskje en av de mest krevende prosessene, og jeg kjenner det. Gjør litt vondt, men det skal gjerne gjøre litt vondt før det blir bra. Hvis vi ser også videre på det, at dette styret bidrar til ledelse. Vi trenger styret utifra ledelsesperspektivet, og det også kan være viktig å få på plass viktig erfaringskompetanse, som vi kaller det, på en del områder hvor styret er egnet. Mange av dere gründere er unge, og dere er dyktige. Vi trenger dere. Vi trenger dere masse mer enn det som er tilfellet. Men uten at jeg skal være ufin, så er det vel kanskje sånn at erfaring er antagelig ikke det dere har mest av. Men dere har veldig masse solide og gode kunnskaper, så kanskje det å få med seg noen i et styre som har vært igjennom løypa, som har gjort seg noen erfaringer på godt og vondt, som har et nettverk, som har muligheten for å bringe dere inn i markeder, inn i kontaktpunkter, er kanskje noe som det er verdt å se på. Og kanskje også da som har strategi og organisasjon og så videre, som kan bidra til utvikling av virksomheten. Og generelt sett også har erfaring på dette med ledelse, når det fort begynner å balle på seg med litt flere folk enn bare deg eller dere to, tre som gründere. Så ikke kast erfaring på båten, fordi at du som 25-åring antagelig mener å ha svarene på alt. Jeg har prøvd det. Nå er jeg ikke 25, men jeg var knapt 30, og jeg visste jo det meste. Og jeg fant jo etter hvert ut at det var faktisk andre som kunne ha tilført meg noe. Nå gikk det bra, men det var jagge meg på hengende håret, for å si det sånn. Så det er ikke nødvendigvis så mye som skal til, og det som i hvert fall min erfaring er at er det noe dere som er gode gründere med gode ideer, lett kan få tilgang på, så er det mennesker, bedriftsledere, andre ledere med erfaring, er villige til å hjelpe dere. Det er en fornøyelse å få lov til å være med og bidra til at en gründerbedrift kommer i gang på en god måte. Så dere er godt rigget for å kunne motta hjelp, og det er mange som vil hjelpe dere, men dere må jo på en måte sende ut et signal at vi trenger det. Sammensetninga
jurister og økonomer er vel og bra. Jeg er jo egentlig økonom selv, så jeg skal ikke snakke imot min egen basisfunksjon. Men det kan bli litt for mye av det, spesielt i styrer i startups. Men kompetent utvikling sammen med grunnlæren er det beste. Og så blir det ofte at det kan bli for mye sånn kontroll som jeg var inne med, at pass på så vi ikke gjør noe galt, for jeg vil ikke i fengsel og så videre. Det er jo egentlig snarere det motsatte som skjer. Det er jo nettopp når du får sånne styrer at det går gærent. For gründeren må, du som gründer, må få lov til å leve. Du må få lov til å ta ut det batteriet du har. Men samtidig så er det viktig at man har noen rundt seg som klarer å balansere det på en best mulig måte. Det er noe annet enn på en måte nitidig kontroll. Det handler egentlig om å skape en god balanse sammen. Og det å sette sammen styrer med gode venner, familie, likesinnede, studiekollegaer og så videre, det er normalt ikke noen veldig god løsning. Det kan bli more of the same. Og det er kanskje bedre noen ganger at du har something else, or something more, or something different. Men ofte mye benyttet, og det kan være utifra et sånt misforstått krav om at man må ha så mange i styret og så videre. Det er ikke det som er forholdet, så prøv å unngå en del av det. Jeg har gjort meg den erfaring at gode venner er noe av det viktigste jeg har i livet, og de er veldig gode å ha når det er tøffe tider, for eksempel i forhold til å dra i gang virksomheten. Og da trenger jeg dem mer som venner enn som partnere i et styre, hvor det lett kan bli det motsatte som utvikler seg. Gode vennskap kan ødelegges. Og da er jeg tilbake til denne modellen som jeg viste, og prøv da å se. Dette kan du gjøre på en veldig enkel måte. Prøv å se, hva er det som jeg trenger her, som kan kompensere for der jeg har mine svakheter i forhold til det vi har snakket om, så kommer du veldig fort på sporet, og da vet du hva du trenger, så er det veldig lett å etterspørre det. Uansett, så er det riktig og nødvendig å etablere styret i en gründerbedrift, som i enhver annen virksomhet. A, utifra lovens bestemmelser om at du skal ha styret, men B, utifra fornuftens lov om at du trenger å ha med deg ressurser som kan utvikle det videre. Og det er mye bedre å få disse ressursene inn i styret, for da forplikter man seg til å jobbe for bedriften. Ikke som en lett svevende konsulent på utsiden, som egentlig ikke har noen forpliktelser eller noe ansvar. Bruk gjerne konsulenter, men tenk på det at du får med deg folk med vilje til å forplikte seg. Og gjør det sånn at det blir en god ledelsesfunksjon. Gjør det sånn at det blir en funksjon som utvikler denne bedriften fra idéfasen din og opp til en levedyktig virksomhet. Som løfter det opp og frem, og vi får realisert potensialet vårt, både for deg som gründer, og ikke minst også for samfunnet, for vi trenger en haug med nye bedrifter for å dekke opp behovet for arbeidsplasser og verdiskapning i årene som kommer. Så da var det fort og gærent en del innspill tidligere på styrefunksjonen i startups, både formelt og på andre fornuftsmessige sider. Men ta som sagt gjerne kontakt med undertegnede. Du treffer meg på LinkedIn, og du treffer meg på Facebook, og jeg legger til stadighet ut artikler som jeg tror er relevante for dere på LinkedIn, og det gjør jeg for å prøve å bidra med noe som kan være nyttig. Så hjertelig tusen takk for oppmerksomheten, og lykke til videre i jobben med å skape et ny virksomhet. Takk for meg.